Hei, Gustav Jørgensen. Nå har vi kommet frem til episode nummer 27 i serien Verdens klassiske øltyper. Og i dag skal jeg snakke om en øltype som nok er ganske ukjent for de aller fleste. Til og med i landet hvor den kommer fra, nemlig England. Vi går tilbake i tid. Før porteren slo gjennom som det første store industrielle ølet, så kategoriserte man øl ikke etter farve eller styrke eller karakteristika, men etter hvordan den var blitt lagret. Og man skilte mellom mild og old og stock. Old og stock var da øl som var lagret, og de hadde gjerne fått utviklet litt sånn syrlighet på grunn av eddik og melkesyre, forårsaket av melkesyrebakterier og andre, altså lactobacillicus og andre mikrober. Og dette banet også vei for en adgangsgjæring med lokale varianter av gjærstammen Brettanomyces. Noe som kunne resultere i fruktige toner eller preg av lær blant annet. Men mild ale, det var ølet som var ungt, som ble sendt ut. Det kunne være ferdig på 1,5 måned. Og det hadde ikke rukket å utvikle disse sure karakterene, eller lær og alt dette her sånn. Og det spilte ikke noen rolle om ølet var sterkt eller svagt. Det var at det var lagret kort, som var det viktige. Man kan si det er 3 perioder av mild. Det var den perioden jeg snakket om nå. Og så er det når man begynte å kategorisere øl som mild ale, for å skille det fra pale ale og old ale. Altså det var etter at den lyse malten hadde kommet på markedet. Så ble det nesten borte, helt fram til 1927 var det vel da Jim Porter ved Scottish Newit kom med sin Newcastle Brown Ale. Da hadde ordet både brown ale og mild nesten forsvunnet ut av vokabularet, og de revitaliserte da begrepet brown ale, men for å skille brown ale fra den litt alkoholsvakere milden, så hadde man da brown ale som litt sterkere og mild ale som litt svakere øl. Dette var liksom gruvearbeidere og køllemper, holdt jeg på å si, sist øl. Det ble etter hvert et alkoholsvagt øl. Tidligere så var det faktisk sterkt, eller svagt. Det spilte ikke noen rolle. Det vekte litt oppsikt når i 2000 så var det faktisk en mild som ble kåret til årets øl i England. Det var Malthouse Black Cat. 3,4%. Det ble kåret av CAMRA, altså Campaign for Real Ale. Og det var en liten sensasjon. For det har seg nemlig slik at en mild ale ikke er noe dårlig øl, selv om det er svagt. Men det er en god mild, har veldig mye toner. De fleste er litt på den søtlige siden. Det er malten som preger, som er karakteren til hovedkarakteren til den moderne mild alen. Det har jo da skiftet litt også i moderne tid. Og i boken Mild Ale av David Sutula, den er fra 1999 i serien Classical Beer Styles. Så noen år er den jo, men han nevner blant annet at sånn som Macallan's Original A-Key på 3,8%, den ble tidligere betegnet som en mild, men den ble nå betegnet som eller for 20 år siden, som en pale mild. Eller en bitter, unnskyld. Før så var det en pale mild, men nå betegner den som en bitter. Og så har vi også, jeg skriver opp her, Adams Old Ale, 4,1%. Den
ble tidligere betegnet som og solgt som en dark mild. Man har i dag 3 hovedtyper mild. Det dark mild, pale mild og throwback mild. Throwback mild, det vil si den milden som har forandret seg minst. Og der det Sarah Hooch dark mild, som litt som Ruby mild heter den. Sarah Hooch. Det 6%, så den har jo ikke noe sånn lett, det jo ikke lett alkohol. Det den faktisk aldri fått tak i. Den har, etter det Michael Jackson skriver, rikelig med malt, fruktighet, vanilje, karamell i smak, og blomster og mer krydrede toner i aroma. Det et øl som jeg gjerne skulle ha tak i. Så har du lys mild. Lys mild mer som en alkoholsvak bitter, engelsk bitter. Det litt synd at ikke mild selges. Jeg tror det noe, for jeg var borte på Gulatingsbutikk her, og da sto det en alkoholsvak session, hva kalte det, session pale ale fra Colonel, som et veldig bra bryggeri. 3,1%. Han som jobbet der sa at alkoholsvak øl, det selger jo ikke noe særlig. Men det finnes gode, smaksrike alkoholsvak øl. Jeg har da ikke fått tak i noe mild, så jeg har juksa litt. Jeg har et annet øl. Jeg skal ikke si hva det jeg synes det litt pinlig å drikke vøkterøl. Her, ja. Det nevner jeg ikke. Men jeg later som det en mild da. Som sagt, mild kan variere veldig mye. Det et øl som tåler eksport ganske dårlig. Alkoholsmakt øl, og det lite humle som kan konservere. Men det kan være fantastisk på puben, og da som real ale, altså upasteurisert, ufiltrert. Jeg skal snakke litt senere om cask ale, real ale. Det veldig spennende. Altså, den har jo, det ikke så veldig mye aroma. Her det mye malt, men det mørkt vel. Men det maltpreget, og du får også en del dark mild som veldig mørke. De kan være som en slags sånn lettere versjon av porter, faktisk. Så toner av røstet malt, lakris, toffé. Det kan også forekomme litt sånne plommers visketoner også. Typisk dark miles Batmans DM. Dark miles står det for, det 3%. Og så det Sainsbury's Draft Dark Mile, 3,4. Og det passer jo veldig godt med den engelske pubkulturen, som litt på nedtur. Det færre puber nå, og folk går mer hjem i stua og ser på TV. Men da det veldig greit når man kommer hjem etter jobben, og så kjøper man et øl som ikke så sterkt. Det viktig. Og ikke så dyrt heller. Alkoholsvakere øl, billigere. England det gjerne slik at hvis det 4-5 stykker, så førstemann tar liksom runden først, banderer på alle. Neste gang de møtes, så det neste mann. Så fin tradisjon. De dark milds som mildere, eller som mørkere enn den vørterølen min, kan også ha litt sånn røstet karakter i avslutningen. En dark mild skal være leskende, men den skal også være smakfull. Og aromaen sånn middels, moderat, ganske lav til middels maltaroma. Kan være litt fruktighet, karamell, toffé, røst, altså toast, nøttaktig, sjokolade og ja, det veldig lite humlearoma på en mild. Den kan ha litt sånn smørmalt, litt grann, diacetyl, ikke så mye. Fargen kan være sånn kobberaktig til mahogni, altså. Generelt så den klare, og de bør være upasteuriserte, ufiltrerte, sånn som vi
Noen kan ha litt sånn, hvis de har mer sånn røstet malt, så kan de ha litt tørre karakter. Men det kommer ikke av at kroppen er så lett, men at det er litt bitterheten fra den røstede malten gir liksom den bitterheten som gir inntrykk av at det er litt tørre. Ja. Kullsyre er ofte lav, spesielt på de som er på draft eller på fat. En del har det er en tendens til å kalle det brown ale når det er på flaske, og mild ale når det er på fat. Noen eksempler kan sammenlignes med alkoholsvake engelske portere. Men de er faktisk ikke så søtlig preg som en typisk London brown ale. Ja. Det var det jeg hadde å si om mild. Dessverre så hoppet jeg over forrige gang, med litt andre ting å gjøre også, men jeg skal ta en liten sånn test nå på noe vi spiser i jula, nemlig pinnekjøtt. Og der har jeg funnet en del bra øl som jeg er sikker på går til pinnekjøtt. Sånn. Ha det bra sammen!